Ja, det er knekkebrød og gouda fra mandag formiddag til fredag, ja, ettermiddag en gang nå. Det er første fredag kveld at det kanskje blir en pose potetgull og en øl. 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 Så må jeg nesten lære dere Ålesundskolen da. Den går sånn som dette her. Kan jeg få resten av øla di? Jeg er ikke full. Jeg er ikke full. Primitivt, artig. Og en øl, og en øl, og en øl, og en øl, og en øl. Der som jeg kommer fra når man skal skåle, så heter det skål for pokki, heisan. Rikard Skinkelsen! Her oppe fra galleriet på den siden. AIDS. Det er et kanontema. AIDS er noe drit, jeg håper ikke for deg, det var et helvete å bli kvitt. Jo, jeg tenkte på de der sykepleierne som, ikke de deva, men de sov, eller sånn, deva ikke fordi de sov mens de deva. Og så, ja, de lå og sov, og så deva en hjertepasient. Og så var det intervjuet med hans sjefslegen, og han var litt sånn irritert, og han bare, nei, dette her er skikkelig tragisk og kjempedeprimerende for oss her på Aker sykehus, og vi kan... Bigami! Jeg har hørt en sang for et par år siden som heter Bigami, bigami, alle titter på meg. Det var en gang for lenge, lenge siden, en helsikes høy med folk, så gikk og virret i en ørken i Midtøsten. Og noen ble fryktelig lei av det og fant ut, nei, vet du hva, vi dannet et land. Og så satt de på en sånn knaus og tenkte at, du, ser du, sanden er mye brunere på den siden av gjøret. Så det vi gjør nå, nå lurer vi oss bare over, og så bygger vi noen hus inne hos de. Og de merker sikkert ikke det er de. Helt sikkert ikke. Og så tar vi med en fyr med gevær, det er alltid greit å ha. Så vi fikk jo en veldig fin tone, Tanja og jeg da, ikke sant? Og hun dro meg inn på sånt der privat avlukke, sånn garderobe, liksom, ja, du må bli med her, og jeg liksom, ok, ikke sant? Og med en gang han lukket døra, så tørner det helt rundt fra, vet du, hun bare river av seg klærne og pisk meg, pisk meg, pisk meg, pisk meg, ikke sant? Og bare, jeg var helt plutselig, det var pisk, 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 og jeg hadde jo ikke pisk, ikke sant? Så jeg skalla ned, da. Ta imot kveldens første komiker. Yep! Er det noen over 50 her? Nei. Nei, det var det ikke. De ligger i en skiboks utenfor. Jeg har veldig lyst til å jobbe i TV. Jeg har lyst til å, jeg har lyst til å jobbe i radio også. Men på den andre siden så er TV litt sånn at du ikke trenger å stå opp så tidlig, kanskje. Mens radio er noe sånn som hvor det er viktig å... Jeg nevnte i sted at faren min har studert i USA, og da lærte han seg selvfølgelig godt engelsk. Og så ble han litt fascinert av moren min, og lærte seg litt sånn negerengelsk. Det synes han er kult. Han er veldig flink til å kommunisere på negerengelsk. Jeg lever bevis på at han har fått det til en gang i hvert fall. Hvis det er et publikum hvor du hører sånn ham-kam, ham-kam, ham-kam rope fra sånn 20 fulle gutter, så kan det bli litt sånn, dette går ikke så bra. Men er det sånn som her i kveld, folk kommer for å se og betale litt penger og har lyst til å se det, så er det bare kos egentlig. Og plutselig ser pappa to store svarte negere som kommer nedover gaten, og da blir pappa alltid helt vild. Jan-Erik, se! Neger! Sånn som deg! Og jeg er liksom, pappa drit i det. Maka, kan jeg dette her? Han gjør seg klar og napper litt rundt omkring. Stopper disse gutta. Hey, brother. Are you up? Then tell me what's up, nigga. Og det funker jævlig dårlig når gutta er fra Mosambik. Så pappa skal prøve å ro det her i land da, ved å introdusere meg litt sånn. Dette er gutten min, og du og jeg, vi er på lag, ikke sant, gutten min? This is my boy. Boy? Og så går lille kontakitet, så
skolen, dere? Fatteren står der. Får seg en midt på trunnen, går rett til bakken. De tar tak med meg. You're free now, boy. Run along. Tusen takk for meg. Det er jeg som er jomma. Det har vært mye skandaler ved kongehuset. Da har de altså på en måte noen ting litt mer uskyldige enn det andre, fordi at det, hele året har vært ganske kaotisk for kongefamilien. Det begynte faktisk med i januar, når dronningen gikk rundt med lapp for øyet. Det var jo ganske... Dronningen gikk rundt der og så jo ingenting, og snakket på Skaugum der og stanget hodet inn i ting. Og Harald vet jeg har humor, altså det kan jeg bekrefte fra at bestekompisen han seiler faktisk med kongen. Hei, sant. Og... Når dronningen gikk rundt med lapp for øyet der i januar, så vet jeg at kongen liksom hadde litt moro, men det der sånn gikk rundt i gangene. Kan det sorte vil, kan det være så stille å få en kopp kaffe til? Og han gjorde det. Og litt sånn, litt ut på fredagskvelden, han skulle være skikkelig morsom og tatt et par kongepjolter og var litt på en snurr og skulle mobbe kona sin med lapp for øyet, så gikk han rundt i gangene sånn. Ja, jeg, dronning, så du har fett med 1936. Hei, fadderi og fadder uten deg. Da begynner jeg, vet du, vi har fått en liten telefax, og det, altså, det med telefax er jo moro, altså, jeg kan snakke mye om telekommet suen. Se, der går det telefax, det er mange som sier det, suser, jeg var i hvert fall. Da har vi fått en liten telefax ifra Bodil. Bodil ifra Randaberg. Altså, Randaberg, det ligger altså litt innenfor Stavanger. Du kan kjøre på kvarter, så du kan gå på en halvtime. Det er ingen som gidder å gå dit. Det er folk som har svømt dit. Men alle kan ikke komme frem. Men i hvert fall det som kan... Og så skriver Bodil. Bodil ifra Randaberg skriver... Hva har syltagurken på seg når den fryser? Og det er så, den synes jeg er litt... Litt ordentlig kalt Kari spiller, og så skriver Bodil, så skriver den, og så litt artig svar på det, eller hva syltetøy på seg, så skriver hun, den har på seg syltetøy, og dette le folk, altså. For en liten stund siden så var jeg på et sted som heter Nordfjordeid. Er det noen folk herfra, eller derfra som er her? Er du fra Nordfjord her? Ja. Eller prøver du bare å være sinnssykt morsom? Fy faen, det er helt sal full av idioter her, ikke? Det var karneval på Bolstøvi, og så hadde søsteren min kledd seg ut som en prinsesse da. Dette visste jo ikke jeg, for jeg kom litt senere inn på dette karnevalet. Men jeg la jo merke til den prinsessen som var i gang. Så utrolig mange prinsesser på Bolstøvi. Og så bedde hun opp til dans da, og så begynte hun å danse litt tett, og så var det sånn små klining og... Men ikke noe mer. Det var første kveld. For jeg er jo på Vestlandet, ikke sant? Og det er mye mer vold på Østlandet enn det er på Vestlandet. Det er bare et faktum bevist for lenge siden. Det er alltid vold på Østlandet. Det er ikke så mye vold på Vestlandet. Så jeg har alltid lurt meg hvorfor det er sånn. Og så bare en dag så lå jo svaret bare rett foran trynet på meg. For vi vestlendinger, vi har en sånn medfødt evne som heter å banne. Ikke sant? Vi klarer fint å skremme vekk i fyr hvis vi bare sier «Kanskje du bare har det helvete herifra?» Fyr bare «Det helvete, hva skulle du?» Men... Men man blir liksom ikke like skremt av en østlending som kommer opp til deg, går opp x antall oktaver. Faen! Det er veldig viktig når det er festival, og det er i det hele tatt, så må man jo skåle. Og min mor fant opp en ny, for hun mente at han der i Big Brother hadde ødelagt dette med å få pokke og sånt. Og så hun sier bare når vi åpnet et landsted i sommer. Så fant hun på en ny, hei på deg på hytta. Jeg synes det er alt for lite dekning om Eina i rikspressen. VG og Dagbladet skriver alt for lite om Eina. Men heldigvis, vi har et black metal band som kommer fra Eina, og når de gir ut nye plater, så pleier de å få platen sine anmeldt i avisen. Det som er litt spesielt er at det er politiet som anmelder de platene.